Acura er en applikasjon som viser deg hvor mye batteri som er igjen på iPhonen din. Appen har en enkel listevisning som viser hva enhet du har, hvor mange prosent som er igjen av batteriet, og hvor lenge det vil vare ved ulik bruk. Lista over ulike bruk er faktisk ganske imponerende, og varierer fra spilletid i både 2D- og 3D-spill, til hvor lang tid som er igjen dersom telefonen bare står i standby-modus. Acura kom i to versjoner, en gratis versjon og en betalt versjon. De er helt like og har like mange elementer i lista over ulik bruk, men betalt versjonen har noen ekstra funksjoner. For det første så viser betalt versjonen hvor god batterihelsa er. Når helsa er 100%, er batteriet like godt som nytt. Når helsa blir dårligere, vil batteriet ikke holde på like mye strøm. Acura tar også høyde for dårligere batterihelse når applikasjonen regner ut hvor lenge batteriet kommer til å vare mellom hver ladning. I tillegg har betalversjonen innstillinger hvor en kan velge ulike tema, hvilke element som skal vises i lista over bruk, og innstillinger for ulike advarsler. Acura er en applikasjon som kan brukes dersom du har et behov for å nøye planlegge hvor mye du kan bruke telefonen for å ha nok batteri til du kan lade den på ny. Betaleapplikasjonen har også mulighet til å advare deg når det er lite batteri på iPhone. Noe som kanskje er litt overflødig med tanke på at du kan se batteriet på mobilen hele tiden fra hjemmeskjermen. Acura spiller derimot av en lyd i tillegg til å fortelle deg at det er lite batteri. Men for å få noe av dette må Acura kjøre, noe som nesten virker imot sin hensikt. Selv om Acura er en flott applikasjon, velger jeg å gi den 3,5 av 5 mulige. Dette var en anmeldelse for itelefonen.no. Følg itelefonen på Twitter med brukernavn itelefonen, eller du kan følge meg med brukernavn Jon Stodle.